Da kjører vi! Her finner jeg en pappplate som jeg bruker for å lage en mal. Og måler litt på veggen. Det som er fint med å lage det selv, da kan man jo faktisk få det akkurat i den størrelsen den ønsker å ha det. Ja, for det skal nemlig passe inni den kroken der, hvor Bjørn Tores store, fine høyttalere også har nødt til å stå. Så, da bygger vi et bord som går rundt og innimellom. Måtte skjøtte på litt her, ja. Nå er vi ikke langt nok. Så da kjører vi på og tegner litt for frihånd. Det blir jo alltid stiligst. Da er det liksom helt hjemmelagd. Måtte ha den litt mindre der. Og så skjærer jeg bare ut med en tapetkniv. Prøver å løfte det litt opp fra gulvet da, så ikke jeg skal skjære det i samme slengen. Sånn, måler til. Og så sjekker jeg. Blir dette greit? Plasserer litt ting og tang der. Kanskje en blomst? Jeg gjør seg jo alltid. Tja! Jeg har jo fått dreiemaskin i bursdagsgave fra Bjørn Tore, så det må jeg jo nesten bare benytte meg av. Og det er ikke så ofte jeg gjør, så hvorfor ikke dreie noen bein, tenkte jeg. Det er utrolig gøy, faktisk. Jeg er jo skikkelig talentløs, så det tar 150 år. Og selv om denne filmen er 4 minutter og 36 sekunder lang, så kan jeg fortelle dere at jeg brukte ganske mye lengre tid enn det på å lage dette bordet. Men er det så nøye da? Den har jo fort film. Og her er det ingen tanke bak det. Beina blir som de blir, og jeg gikk for lag forskjellige bein, så du slipper å prøve å få det til å bli sånn cirka litt, fordi det ville aldri gått. Pusse med dreiemaskin, det er en lek, det er supergøy. Og så lakker jeg hele beiser da. Beisen jeg bruker her, det er Lady Pure Nature, og med fargen hvitkalket. Her går jeg over til å skjære opp en lekte som jeg skal ha om på bordet. Den er 45 grader kuttet ut mot der hvor det svinger. Jep. Og så begynner jeg da å plassere planker på den flotte malen min. Da vet jeg sånn cirka hva jeg trenger, så egentlig er det litt greit å ha den malen. Og så limer jeg plankene sammen. Før jeg da skrur de fast på de... Nei, ikke sant. Stolpene, de der. Som jeg har skjært ut fra før. Skru, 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 skru. Og jeg fester to skruer til hver plank, men jeg begynner med en, som dere kanskje ser. Ja, da er vi over tilbake. Nå har jeg tegnet av malen på treverket, og så skjærer jeg den ut med en stikksag. Ja. Så er det pussejobben da. Må liksom pusses litt i landet, så det skal bli bra. Og over på å feste de dreia beina. Da tester jeg dem godt med lim og skruer. Ja, der. Ferdig. Og 1, 2, 3. Inne så beiser jeg bordet med samme beis som jeg brukte på beina. Jeg strekker med hvit, og så går jeg over med samme type beis som heter sjøsand. Og den er ganske sånn grå, men jeg bruker den hvite i bunnen for at den ikke skal bli for mørk. Og så blir den på en måte mer grå når jeg bruker hvit under, og så blir den mer brunaktig hvis man bare har vanlig treverk da. Som for øvrig er gran. Gran, gran. Mungene, som du ser, synes dette var veldig spennende. Jeg maler rett før jeg skal levere i barnehagen, så det er klart at da må det følges med. Så tørker jeg over det som blir til overs, som man skal med beis. Og når det er tørt, whoops, whoops, whoops. Eller bare en dandere. Da blir det ferdig!